Nestemann er en kar som er veldig glad i å debattere. Han er en kranglefant. Han har to interesser i sitt liv. Det andre er en er å krangle. Og han kunne krangle om hva, at jeg har kvit, på at jeg har kvit t-skjorta. Det kunne han gjort svart. Men han har andre interesser, og da er musikk og selvgitar. Det er han helt fantastisk. Nå har han med bandet sitt. Ta hjertelig imot Torstein med band. Thank you. En sang heter Friends. Neste er Solborgs uttakte, et kor leder av Kjell Andreas Vestby. Helt fantastisk. Gospel
så er man i New York. Gi dem en veldig god applaus. Dette har blitt nydelig.